Jeg heter William Otto Iversen. Jeg er 25 år, og jeg er fra Nesodden. Jeg var gattetrubadur i Sør-Amerika. Jeg var liksom den eneste blonde, blåøyde gutten som sto med en ukulele og tralla i gata, liksom. Føler jeg har fått litt sånn selvtillit fra det, da. Jeg liker å ha et positivt budskap, og jeg føler at musikk er et veldig mektig medium hvor du kan nå fram til mange folk, da. Jeg har lyst til å spre et budskap om fred og kjærlighet, liksom. Lykke til. Tusen takk. Det kommer til å gå fint. Hallo! Hei! Offisielt minste gitar. Du, hyggelig. Hyggelig. William. Hei, sånn. Sille. William. Hei. Hei. Ciao, hyggelig. William. Alt vel, William? Ja. Hæ? Alt bra. Du, hva er det som bringer deg inn i dette rommet? Nå har jeg vært og reist og sånn, og så tenkte jeg at når jeg kommer hjem så må jeg begynne å vokse opp, liksom, og gjøre et eller annet med livet mitt. Og da tenkte jeg at jeg ville prøve Idol for å se hvor det kan ta meg, da. Kult! Mm. Har du reist alene, eller? Mhm. Vært i Sør-Amerika i 1,5 år. Ok. Spilt mye på gata og sånn, med han eller her, da. Er det liksom sånn du har finansiert reisen? Ja, stort sett. Jeg fikk litt tilbake på skatten og sånn, og hatt noen hjelpsomme foreldre og for så vidt. Som jeg skylder litt penger, da, nå. Da er det på tide å bli artist, da, så kan du betale tilbake i... Ja, det er det jeg tenkte. Det var bare... Vi gleder oss til å høre hva du skal synge. Jeg skal spille en Ed Sheeran-låt, Thinking Out Loud. Yes. Fantastisk låt. William, nå gleder vi oss. Vær så god. When your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet, will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheeks? 'Cause darling, I will be loving you till we're 70. And baby, my heart could still fall less hard at 23. Now I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just a touch of the hand. So baby, now take me into your loving arms and kiss me under the light of a thousand stars. Oh darling, place your head on my beat. I'm thinking out loud, maybe we found love right where we are. Takk. Takk. Tusen takk. Hvordan synes du det gikk? Ja, jeg må være enig med deg der, altså. Ja. Det er ett vers og ett refreng som jeg liksom setter på normalen for en audition. Hender veldig ofte at en har lyst til å si tusen takk, det var nok. Nå hadde jeg egentlig lyst til å spørre om du kunne ta resten av låten. Ja, så hyggelig. Vokalen var upåklagelig, formidlingsevnen strålende. Og det her var bare en kjempe, kjempebra audition, William. Tusen takk. Takk skal du ha. Jeg koste meg, men det manglet et eller annet. Jeg vet ikke om jeg vil personlig si at det holder mål, da. Ok. Hva synes du, Silje? Dette holder mål. For meg, så gjør det det. Veldig. Jeg skulle ønske flere auditions var akkurat sånn som denne. Altså, jeg har vært 100% sikker fra du begynte å synge. Det er ja. Takk. Takk for god stemning. Men det holder ikke helt med oss, så dessverre et nei. Fra meg får du et klokkeklart ja. Tusen takk. Gratulerer. Takk skal du ha. Da kan du komme hit og få den. Tusen hjertelig. Vær så god. Vi ses. Gratulerer. Gratulerer så mye. Grattis, William. Ha det fint. Woo! Ja da! Yes! Gratulerer så mye! Takk for det! Så deilig følelse! Ja, herregud! Endelig noen som sang den låta. Ja, og sang den låten sinnssykt bra. Ja. Woo! Det er bra! Yes! Jeg synes det er bra.
fikk to veldig positive tilbakemeldinger i hvert fall, og Chao var ikke helt overbevist, men da kan jeg prøve igjen på bootcamp. Tusen takk for at du så på. Dersom du likte det du så, så kan du trykke på denne knappen. Da abonnerer du, eller så kan du trykke på denne knappen. Da kan du se enda flere videoer, men du begynner å få dårlig tid, og jeg begynner å se litt teit ut. Hvis ikke du trykker, så ta og trykk da. Trykk på denne, trykk på denne, trykk på begge.